Mens mange er i Aronsbakken for å kose seg på ski, er det noen som stiller uniform ned løypene. Det er første gang jeg gjør det faktisk, og det er veldig ålreit. Så nei da, vi får bare se. Jeg synes det er ålreit å ha på uniform i dag. Hva er egentlig formålet med, med at politiet er å finne ute i løypene? Nei, det må være at de skal se oss fra en annen vinkel enn det de møter til vanlig. Veldig ofte så, hvor det har skjedd noe med ungdom, så har vi litt travelt og har på en måte kanskje ikke muligheten å gjøre rede for det vi driver med. Og kan kanskje være litt snabbe og raske noen ganger og kanskje prøve å ta igjen litt når vi har tid og muligheten til å gjøre det. Nå er det vinterferie, masse folk i bakken, og da benytter vi den muligheten. Hvordan synes du det er å se politiet i bakkene her da? Det er litt annerledes enn det pleier. Nei, det er kult det. Ja, det er bra det, at de er her også. Det er ikke helt normalt, for å si det sånn. Men de gjør jo ikke noe. Hvis de har noe å gjøre her, så er det greit det. Ja. De har jo sagt at de skal være mer synlige, så å være i bakken er jo et veldig stort steg ut i det offentlige da.